Ja, gissa kanskje. Yes, det vi skal gjøre i dag da. Bare trykker vi en gang til. Jeg tenkte vi skulle kjøre gjennom det programmet vi laget forrige gang, for vi fikk litt liten tid på slutten. Vi velger et fag her, ADM 100, MAT 110, tell opp karakterer. Kan vi gjøre den litt større? Så det som poenget her var jo da at vi skulle telle opp karakterer i en todimensjonalt array, en matrise. Det har vi definert her med 6 rader og 6 kolonner. Så hvis vi tenker oss dette arrayet her, så det er posisjon 1-1, det er posisjon 1-2, det er 1-6, det er 2-1, og her har vi 6-1, og her har vi 6-6. Så sånn er indeksen. Første indeksen sier rad, og andre sier kolonne. Og ideen var at her skal vi ha karakter på kurs 1, A, B, C, kurs 1, og her har vi karakterene på kurs 2. Og da skriver vi ut karakteren først til F. Ok, karakterene har vi i et array som heter karakterdata, og vi lager en select-setning, select alt fra karakterdata, hvor emnekode er lik enten det ene faget eller det andre faget. Og jeg ser at en del av dere har det problemet med å holde orden på disse her apostrofene, det forstår jeg godt. Men det vi gjør da, som er veldig lurt når du har laget en sånn setning, så ikke tro at den virker første gang, lager en sånn debug print, string SQL, og så kjører du den. Når jeg har kjørt den, så ser vi på view, immediate window, og så ser vi, ser denne her tilforlatelig ut. Select stjerne fra karakterdata det vi har. Betingelsen er at emnekode er lik ADM100, og der står ADM100 i apostrofer, og det vil vi ha, siden det er en string. Likestemme, dere husker, emnekode det er et felt i denne karakterdata. Eller så kan emnekoden være lik MAT110. Og siden jeg setter en parentes rundt, slik at det er en betingelse her,
Og da vil SQL finne ut en true eller false på den betingelsen. Og hvis den er true, da leser han rekorden, ellers leser han ikke. Så vil vi at vi skal ha det her sortert på først og fremst nummer, som er studentnummer, så på emnekode, og så på karakter. Så hvis en student har to karakterer i et fag, så får vi den beste først, for her står det DESE, nedadgående. Tar vi vekk den, så blir det sortert fra A til Å. Med den der, så blir det sortert motsatt vei, altså fra Å til A. Men det vil vi ha? Nei. Vi vil kanskje ha beste karakter først, ikke det? Jo. Jo, det vil vi. Nei, vent litt. Nei, det var rett. Det her er typisk når jeg sitter og programmerer. Nå er det selvfølgelig tull å rette her, da, fordi at, men det skal være det jeg ser. Fordi at det er den siste vi reagerer på. Vi vil ha, hvis han har en F og så en B, så vil vi ha F-en sortert før B-en. For først registrerer vi F-en, og så senere registrerer vi B-en. Det er den siste vi registrerer. Da er det greit. Så nå ser det her tilforlatelig ut. Og husk på at vi enda ikke gjort noe i forhold til databasen, men det gjør vi her. Når jeg trykker F8, så kjøres den setningen. Og nå har jeg fått et datasett som forhåpentligvis inneholder da alle emnekoder, alle karakterer for de studentene som har tatt disse fagene her. Og ser vi jo her, har vi en loop, så de setningene derfra og den, og den, og den, og den, og den, de har vi brukt så mange ganger, så de kan dere nesten sette inn. Og som jeg sa til dere på mail, et godt tips, finn et eksempel som ligner, kopier inn koden derfra og endre. Det er lettere å unngå å gjøre feil hvis du endrer på koden. Jeg gjør det veldig mye selv. Jeg kopierer fra mine egne program når jeg skal programmere, der det ligner, for å slippe å skrive alt på nytt igjen, og da gjør du ikke så mye feil. Ok, gå gjennom hele datasettet, og hvis emnekode er lik ALM100, det er vi interessert i, og det har vi første gangen, så husker vi karakteren. Og denne studenten har fått en D i faget, og det er student nummer 29742. Ta neste rekord. Og det er også ALM100. Så denne studenten, det kan hende en ny student, vi får se. Nå er karakteren B, og det er samme student som i sted. Hva skal karakteren huskes? B-en. Vi har nå glemt D-en. Det var fordi jeg sorterte baklengs her. Så nå har vi fått ALM100, karakteren B, for denne studenten 29742. Og her er emnekoden lik MAT110, og det er fint for oss, for det er det andre fag vi skal se på. Og det er samme student som i sted. Hvis det var en ny student, så er ikke vi interessert. For det er en student som bare har tatt MAT100, ikke den ALM110. For hadde han tatt ALM, så ville vi fått det faget før vi fikk det andre, siden vi sorterer alfabetisk. Så hele kluet til for at her skal virke, er den der. Først sorterer vi på studentnummer, så på fag, og så motsatt på karakter. Så en student som bare har tatt MAT110, kommer ikke med i vår opptelling. Men nå har vi tilfellet at den nye emnekoden er MAT110, den forrige emne, og vi har allerede laget student 29742. Det har vi laget i student, det gjorde vi her. Og betingelsen for å lage det, det var at vi hadde fått en emnekode like ALM100. Så nå vet vi at dette er en student som har tatt ALM100 og MAT110, og karakteren har vi lagret. Så nå går vi inn her, og så teller opp, og den BT, den gikk fra bokstav til tall, og den omgjør da en B til 2. Så den fikk B på ALM, hva heter det? ALM100, og han fikk også B på ALM
110, det er den nye karakteren, den der laget vi fra i sted. Og da vil altså karakterer av 2-2 bli telt opp med 1. Så har vi en til, så har jeg fått B på begge to. Så setter vi, det er bare en ut i karakteren. Kaller det 4 ganger. Så setter vi student til 0. For nå er vi ferdig med denne studenten. Gå opp. Hva får vi nå? Emnekode lik matte 110. Det er her altså en student som bare har tatt mattekurset og ikke ADM-kurset. Hva gjør vi her? Emnekode lik matte 110. Yes, så langt ser det bra ut. Men studentnummer lik 0. Altså gjør vi ingenting. Er det rett? Ja. Det er en student som bare har tatt matte 110. Vi er kun interessert i studenter som har tatt begge fagene. Ny emnekode leses inn. ADM 100. Yes, det er det vi vil ha. Gå inn hit. Husker karakteren en D. Husker studentnummeret 37117. Ta neste rekord. Emnekoden er matte 110. Det passer bra. Og nå er det samme student som i sted. Flott. Teller vi opp. Karakter 1 er D, karakter 2 er en F. Den omgjøres til 4, den omgjøres til 6. Gjelder en BT-funksjon. Sånn. Hvis karakter var D, så er BT lik 4. Hvis karakter er lik F, så er BT lik 6. Setter studenten lik 0, går opp hit. ADM 100 er flott, enda en student vi skal inn hit. Vi husker karakteren C. Husker studentnummer 40011. Kopit, ny emnekode. ADM 100. Aha. Det kan være en ny student eller samme studenten. Gå inn hit. 40400, han har fått 2 karakterer. Han har fått en C nå. Går vi opp hit. Ny emnekode. ADM 100. Flere som tar 100. Her er sannsynligvis en ny student. Riktig. Så da bare lager vi. Så alle studenter som bare tatt ett av de to fagene her, blir skippet. Vi kan bare telle opp for de som har tatt begge fagene. Det er jo det som er hele meningen med en tabell, at vi skal sammenligne. Så her har vi hoppet over en hel høy med studenter, men det går helt fint. Kopit. Emnekode lik ADM 100. Riktig. Gå inn hit. Lager karakter. Det er ny studentnummer 45040. Kopit. Ny emnekode. Matte 110. Det stemmer her. Hva er det nye studentnummeret? 45040. Jo, det var vel han vi hadde i sted. 45040. Så der har vi endelig fått en student som har tatt begge fagene. Sånn fortsetter vi. Og da fikk vi resultatet i den tabellen vår her, som vi har sett på før. Sånn. Det vi skal gjøre nå, det er at vi skal legge på kolonnesummer her. Nei, radsummer her selvfølgelig, og kolonnesummer her. Vi skal summere. Slik at her skal vi få et tall, så det skal stå sum der. Og her skal vi få 22 pluss 27, så 49 pluss 8, 57, 59. 60 skal det stå her. Det er rimelig at de som skal ta den tabellen vil gjerne ha de verdiene. Ok, så det er vår jobb i dag å legge inn disse her rad- og kolonnesummene. Vi går tilbake hit. Og en måte å få plass til de på er å skrive 7 der og 7 der. For det skal jo være heltall på de radene og kolonnene. Det eneste er at det kan være litt uryddig, for da vil de første 6 elementene være en karakter, og den siste vil være en sum. Så det er kanskje den enkleste målen å komme til målet og skrive 7 der og 7 der, men i stedet for så skal jeg deklarere et eget array på det her. Det er med radsum 1, 2, 6, S-integral.
Ok, da ser jeg at vi har seks rader, og jeg skal ha summen på hver av de. Så for eksempel vil radsum 1, det vil være 1, det vil være det som står her. Det er summen av alle de her. 2 til 6. Yes. Så må jeg ha en kolonnesum på samme måten. Ja, 1 til 6. Det er kanskje bare 5. Så jeg lager en dim kolonnesum. Og så husk å spørre her hvis dere, noen dere ikke forstår. Altså, som sagt, jeg kunne utvidet de R-ene oppe, men siden det er litt forskjell på sum og karakterer, så velger jeg å lage det på egen måte her. Og da er det bare ett felt vi ikke har, og det er total her nede. Total. Nå er det, ligger det selvfølgelig i en tabell her, så jeg bare lager en entim total S. Jeg kaller det integral, du er sikker på. Yes, da har jeg sånn, her er karakterene, her er summene. Denne trenger jeg ikke gjøre noe med. Det er det som får med egentlig lage de nye, at vi bare lar alt være her. Men vi må på en måte summere opp disse summene her. Og da sier jeg, nå skal jeg lage radsummen. For rad lik 1, 2, 6. Så sier jeg at radsum, det kalte det, av rad, lik 0. Og så skal jeg telle opp. Og det er ganske greit, for jeg har 6 elementer. For i lik 1, 2, 6. Radsum av rad, lik radsum av rad, pluss. Ok, da skal jeg summere de der 1-1, 1-2 og 1-6. Jeg skal summere de her bortover. Og da første indeksen i rad, sant? Og andre må da være i. Next i, next rad. Og så må jeg definere denne raden. Altså, jeg lager noe som heter radsum. Indeks 1 på radsum skal være summen av den, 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 den og den. Og det jeg har gjort her, jeg summerer opp. Ja, ser dere? Dere får dempe belysningen hvis det blir for dårlig. Flott, takk. Setter den til 0, for sikkerhets skyld. Rad 1, så går i fra 1 til 6. Rad 1 er lik rad 1, pluss karakter, så den er 1, og den er 1, 1, 1. Neste gang blir den 2, 1, 2, pluss, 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 pluss. Så den i-en løper fortest. Og etter i-en er ferdig 6 ganger, så vil rad få ny verdi, og så løper den. Så har vi forsetning inn i en forsetning. Så jeg mener at når jeg er ferdig, så er radsummen lik summen på rad. Og så har jeg 6 rader nede, så jeg summerer for alle radene. Det å sette den til 0, det er litt greit når du har den på høyre siden her, for da henter vi frem første verdien, men den bør helst være 0. Legger til det feltet der, inn i radsum legger til det feltet der, og sjette feltet. Ok, så gjør vi det samme for kolonner. Jeg kunne kopiert, men det blir litt uryddig, så jeg sier for kolonner lik 1. Vi har 6 kolonner også. Skal vi også summere de her. Og da blir det kolonnesum.
kolonne. Lik 0. For i lik 1 til 6. Kolonne sum av kolonne. Lik. Pluss. Ja, er noen som har noen forslag til hva vi skal ha av parametre her? Siden vi har to parametre, så kan vi enten skrive i, kolonne, eller kolonne, i. Vi forsøker den her, vi kan jo si at vi gjør det samme som her da. Ok, hva skjer nå? Første gang er kolonnen lik 1. 1 der, sånn. Kolonnesum av 1 er lik 0. Så går i fra 1 til 6. Kolonnesum av 1 er lik kolonnesum av 1, pluss karakterer fra 1, i. 1, 1. Den. Så dette ser jo veldig bra ut. Men siden vi vet lett å gjøre feil, så sjekker vi 1 til. Neste gang så blir i lik 2. Da summerer vi den 1,2. Nei, det er ikke den vi skal ha, det er den vi skal ha. Altså retter vi opp. Vi skal ha i, kolonne her. Og så blir i lik 3, kjempefint. Og så slutt blir i lik 6, da har vi summert alle de i kolonne 1. Neste gang kolonne 2, da summerer vi 1, 2, pluss 2, 2, pluss 3, 2, inntil 6, 2. Kjempefint. Da har vi løst det. Og så må vi ta totalen, og det er to måter å gjøre totalen på. Sett alltid til 0, jeg. Total lik 0. Og så sier jeg få i lik 1 til 6, så nå kan vi enten telle opp rader eller kolonner. Vi teller opp rader. Total er lik total pluss radsum av i. Ja. Altså når jeg sier jeg kan velge å telle opp radene eller kolonnene, det feltet her er summen av de, men eller også summen av de. Så nå har vi gjort ganske mye fornuftig. Vi har altså deklarert radene våre, summert radsummene, opp kolonnesummene og tatt total. Ulempene her, vi har brukt en del programlinjer. Vi kunne nok kommet litt raskere i mål hvis vi hadde gjort det som den syvende feltet i karakter. Men det ville blitt mer komplekst. Og det kan lønne seg å programmere enkelt, veldig oversiktlig, sant? Den der er jo en symmetrisk med den, og total er jo enkel å regne ut. Det er lettere å forstå programmet i ettertid. Da må vi skrive ut resultatet. Og først må vi gå inn da og så fikse resultattabellen vår. Kanskje vi får lov til å ta design på denne her. For dette er typ tekst her. Er det fornuftig? Nei. Må det være integer. Har vært litt for kjapp her. Vi teller nå opp tall. Det har sikkert gått bra likevel, la oss få tall i også tekst da. Vi vil nå ha det her som number. Sånn. Er det her rad eller kolonnesum? Er noen som har idé om det? Nei, det er radsum. Det er summen av de karakterene der.
Yes. Det eneste endring vi trenger å gjøre. Ok. For 1 til 6, da må vi skrive, kalte vi det radsum her. Legge på en ny variabel der. Og så må jeg helt på slutten her. Og så er det heltalsvariabler. Det er veldig rart at den er der. Og radsum av i. Sånn, da har vi lagt på en variabel til der. Og så har vi lagt inn verdien her i values. Ok, nå har vi skrevet ut 6 linjer. En karakter på kurs 2, A, B, C, D, E, F. Og så må vi skrive ut summen, kolonnesummen. Jeg kopierer den. Skriv ut karakterresultat. Jeg lager litt mer detaljert kommentar her. Og her skal vi skrive ut ok, da bruker jeg en samme type setning som der. Og det er jo det samme variabel jeg har. Men nå er ikke det snakk om fag 1a, nå er det snakk om summen til fag 1. Og den har ikke noen karakter, denne her. Så vi må fikse litt på det her. Her må vi skrive ja, vi trenger ikke den ågen der. Uff, det er litt komplisert det her. Sletter den. Det første jeg skal skrive ut er kolonnesum. Jeg skriver bare sum, jeg. Yes. Og jeg har ikke det første, i stedet for en karakter her i det første feltet, så skriver jeg ordet sum. Og så sier jeg, nå skal jeg skrive ut karakter i, men det er jo ikke det. Vi skal ha kolonnesum. Kolonnesum av 1. Det er bare å fikse denne her. Kolonnesum av 2. Kolonnesum. Det er ingen i inn i bildet her. 3. Jeg håper det går opp. Kolonnesum av 4. Jeg skal fortelle etterpå hva vi har gjort her. Kolonnesum av 5. Og så den siste kolonnesummen. Den er 6. Og så la vi på her oppe. Så la vi på radsum på slutten. Og det har vi også her. Vi skal ikke ha radsummen på her. Vi skal ha total. Ups, må jeg håpe det her går bra. Og så bør vi helst utføre det her. Vi tar med en sånn current debit execute. Yes! Vi kan ta debug og finne feilene våre. Ja, vi har ikke definert kolonne her. Det husker jeg at jeg glemte, ja. Yes! Ikke flere kompileringsfeil. Tar vi vekk den. Og så setter vi den her. Så skal vi se hvordan det her virker når vi kjører det.
På rad lik 1 til 6. Radsummen lik av rad 1 er lik 0. For i lik 1 til 6. Henter vi den verdien der. Den er 0. Vi satt den til 0 der. Så det høres rad er lik 1. Sånn. Karakterer. For rad lik 1 og i lik 1, det er 22. Det var de som fikk A begge to. Greit, vi summerer den. Hva er radsum nå? Jo, 22. Next i, gå opp hit, ta neste i-verdi. I nå lik 2. Hva er det vi plukker ut her? Rad 1, indeks 2, det er de som fikk B. 10 stykker. Legger til de 22, vi har fått 32. Når vi går gjennom alle 6 verdiene her, så er radsum av, da vi summerer vi hver eneste bit i rad nedover her, nå er jeg kommet til rad lik 3, summerer, og da tar vi indeks 3, 1, første gang, neste gang, 3, 2, 3, 3, og så videre. Så jeg kjører helt ned til hit. Da har jeg summene av hver rad i R i radsum. Så for å få til det her, så må dere vite hvordan dere skal summere flere elementer bortover her. Og så må dere klare å styre de parametrene. Kunsten er å se at du tar en og en rad. På hver rad så summerer du de 6 karakterene. Og selvfølgelig kunne du skrevet en setning bortover. At radsum er rad, det er lik karakteren i første karakter, andre karakter, tredje karakter. Men det er lettere å gjøre det med en loop. Skal vi gjøre det samme i kolonner? Setter summen til 0 i starten for hver kolonne. Og nå er det kolonne 1 vi skal se på. Da er den lik 0. Første karakter er de 22 som fikk A i begge fag. De 22 de står altså der. Så langt fornuftig. De neste gang så har I økt med 1. Kolonnen er fortsatt 1. 2, 1, det er de her. De som fikk A i kurs 1 og B i kurs 2, som her er matte. Så nå er vi på rett vei. Når vi kommer ned hit, så har vi sikkert summert alle hele raden, og da skal det her være rett. Så kunsten dere skal programmere er det å bruke denne debuggingsmodus. Først tenker dere hva dette skal bli, så programmerer dere, så bruker dere debuggingsmodus til å finne ut hva dere har gjort feil, og så retter dere opp. Sånn programmerer jeg. Det er ikke alltid jeg tenker seg veldig nøye over ting, men når jeg kjører her i debugging, så ser jeg hva det blir. Og det er spesielt der du har masse detaljer, sånne SQL-setninger og sånne ting. Gjør det så godt som dere kan i første omgang, og så bruk debuggingsmodus til å finne feilene. Og feil er det helt sikkert. Yes, nei, men da kommer vi inn hit. Totalt er satt lik 0. Pessimistisk. Gå gjennom her. Ta hver radsum. 52 i første rad. 155 i andre rad. Summerer opp. Og jeg har gjort det her 6 ganger, så har jeg totalt 591. Blankstiller resultat, det er jo lurt, for det ligger sikkert noe rusk for høyre gang. Og så kjører vi inn det her, og det er akkurat samme setning som før. Bortsett fra en liten detalj, vi la på en ekstra variabel til et radsum. Forhåpentligvis kalt det samme. Og vi la inn en verdi helt på slutten her. Radsum i. Det stemmer vel det. Første rad hadde 52 verdier. Jeg håper det stemmer. Ja, så var det all denne konverteringen her. Og så har vi view-setningen vår, immediate window. De her var de fra i sted, den siste vi er interessert i her. Ok, ja, det første var karakteren. Den er A, og det var en string. Vi ser vi har fått apostrofer rundt stringen. Kjempefint. Så har vi kommet til neste verdi. Det er veldig viktig. Neste verdi er 22.
Det er 22 som har fått A på det første faget. Det er 10 som har fått B. Det er 8 som har fått C. Det er 3 som har fått D. Det er 5 som har fått E. Og det er 4 som har fått F. Og summen er 52. Og nå kan vi jo sjekke om summen stemmer. 22 pluss 10 er 32 pluss 8 er 40 pluss 3 er 43 pluss 5 er 48 pluss 4 er 52. Det stemmer. Så her har vi laget en setning. Men denne her, da hadde du glemt den apostrof her. Sånn. Så vil du se det veldig lett, for her får du komme usymmetrien frem. Har du glemt et komma eller et eller annet, så merker du det her. Yes. Så utfører vi den stringen mot databasen, og da kan vi gå inn, og så ser vi her på resultat. Og der ser vi at det ser vi har fått en A der, det var riktig, og vi har fått inn radsummen. Så vi ser at dette stemmer. Men nå er jeg så optimistisk at det går gjennom 6 ganger og regner med at det stemmer alle 6 gangene. Vi kan jo sjekke opp, og vi ser at her har vi masse verdier, og vi har fått radsum over alt. I den 11, 1 er 5 pluss 5 er 10 pluss 1 er 11, ja, det synes jeg stemmer det her. Very good. Nå er det kolonnesummen, og ja, og det vi ønsker at kolonnesummene skal stå sum der, og skal kolonnesummene komme under her borte. Det er det vi vil nå. Jeg har lyst til å se på den. Husk at dere kjører den setningen, men nå ligger det ingenting der. Men der har vi fått den inn. U. Yes! Nå skal vi sette inn totalsummen, og der legger vi inn en karakter som nå heter sum. Men vi forstår at brukeren vil forstå at dette ikke er en karakter, at dette er summen. Og så er det 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 verdier. Der ser jeg en feil. Mangler komma der. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 verdier. Parentes på slutten. Alt er fint, men det mangler en komma. Skal vi se. Det mangler en komma. Ja. Der er ikke det komma mellom den og den. Sett en komma der. Nå må jeg passe på å ikke kjøre. Og da får jeg feil mening. For jeg må opp, og så må jeg sette inn ny verdi der. Vi må rette opp, og så må vi kjøre setningen. Husk det. Der. På meldingen. Yes. Og så ser vi på resultatet. Og da har vi fått summer under her. Og her var det totalsummen helt bortast til høyre. Stemmer det her? 2 til din, det blir 49 pluss 8, 57, det blir 60. Yes. Og stemmer det her? Vel, jeg gidder ikke å regne. Vi bare sier 2 pluss 5 er 7, pluss 8 er 15, 16, 20, 21, 1. Ja. Jeg går ut for at det er rett. Så nå har vi gjort det her enda mer komplekst. Som sagt, det er to måter å gjøre det på. Det ene er å legge rad- og kolonnesummen rett inn i R-greiet her. Vi skriver 7 der og 7 der. Men da må jeg hele tiden passe på at den 20. parametren er noe helt spesielt. Så i stedet for har jeg valgt å definere en egen R-grei for rader, en egen R-grei for kolonnesummene, og en egen verdi for total. Når vi har array, så er forsetningen veldig kjekk å ha. Så det at det er array her, og masse forsetninger, det er ikke tilfeldig. Det er fordi at da kan vi gå gjennom og summere opp. Programmering har mye med å lage mønstre.
Det mønster jeg har brukt her, det går igjen uendelig med program. Gå gjennom array-mønsteret. Når dere får dette inn i blodet, så kan dere programmere alle programmer av denne typen her. Akkurat som dere får disse her SQL-setningene i blodet, den løkken her inn i blodet, så kan dere programmere forferdelig mange anvendelser. For når jeg lager et nytt program, så er det å finne hva slags mønster skal jeg bruke her. Jeg kan kalle det metode med et fint ord. Men jeg ser mønstret dette her, array-mønster. Og som dere vet, jeg har array, så bruker jeg disse forutsetningene til å telle opp og gå gjennom alle elementene. Er det noen spørsmål til det her? Jeg vet det her, det ser nok litt greier ut når jeg går gjennom det, når dere skal programmere det selv. Men vi skal forhåpentligvis møtes en gang, da dere også klarer å lage de her tingene. Hvis du bytter dem, så tror du fag at det er samlet og bare slutter. Ja, det går helt fint. Da går vi opp hit, og så ser vi, nei, han må stoppe den kjøringen, han vet ikke. Hva gjør hvis vi gjør den da? Jeg fikk et resultat der også. Nei, for ingen har tatt. Nei, det vil selvfølgelig bli riktig, for da slår vi til på matte 100 på første del av if-setningen vår. Vi kommer aldri inn i andre del. Så her lager vi ingenting. Så vi kunne kanskje da, det spørsmålet om vi skal ha en feilmelding og sånt, men hvis brukeren er så dumme med å sammenligne det ene faget med sitt eget, så får han få det her. Men hvis vi tok det som du spurte om, admin 100, ja, det var egentlig et veldig godt spørsmål, for du klarte å få frem en feil i programmet mitt. Og vet du hva den feil er? Er det noen som vet hva feil er? Det er en feil her. Hvorfor fikk ikke vi det som... Jeg trodde jo at, akkurat som du sa, at vi skulle få det... omvendte. Men vi fikk null, ja. Det går for at det er noe med komboks 1 og komboks 2, du har ikke definert at det er forskjellig. Jo, det har jeg, for det gikk bra i sted. Men problemet er den der. Jeg tar først det faget som har minst alfabetisk verdi. Så uansett hvordan du oppgir de to her, så vil jeg sortere alfabetisk. Så admin 100 kommer alltid foran matt 110. Men hvis den er matt 110, så slår ikke den til. Sånt. Hva skal vi fikse det her? En måte å fikse det på er at vi må passe på at de ja, det ser du, altså greit det å teste og stille gode spørsmål, men jeg har gjort en feil her, men skal vi se hva vi kan fikse der, og da gjør jeg sånn. Da sier jeg, da lager jeg en string som heter sortering. Og så sier jeg her, if cmbfag1 er sortering, større enn CMB-fag 2, den, da er det, hva betyr det her? Det betyr at det første faget er alfabetisk større enn det andre. Da skal sortering være lik DES-C. Else sortering lik ingenting. Og så order by nummer
emnekode, blank og sortering og resten. Da tar vi og debugger, det går fint. Og så går vi tilbake og så kjører vi om igjen programmet vårt. Yes! Da fikk vi snudd tabellen vår. Antar jeg. Så nå gikk det, så skal vi forsøke bare en gang til om det... om det passer også hvis vi snur opp ned på de her nå da. Adm. Matt. Får vi noen resultater? Yes. Hva gjorde jeg nå? Jo, nå var jeg ganske lur. Men jeg måtte selvfølgelig få det spørsmålet der for å finne feil. Og det jeg har gjort da, er å si, og det kan vi se veldig hvis vi stopper der nå da. Det sier at hvis det ene faget, hvis du skriver matte før adm, da er matte større enn adm. Vi kan egentlig kjøre en debug, så blir det lettere å se. Vi går i view, og så tar vi den motsatte rekkefølgen der, adm. Hvis matte er større enn adm, da sier jeg sortering er baklengs. Hvis det ikke er, så er sortering sånn som før. Og så setter jeg inn sortering der. Så hvis vi har matte før adm, da sorterer jeg emnekode baklengs. Så alle mattefagene kommer før adm-fagene. Når jeg kjører debug print på denne her, view, immediate window, ups. Vi er bare interessert i den. Glem den. Legger ned igjen. Kjører den en gang til. View en gang til. Da har vi fått den. Hva skjedde nå? Vent til. Ja, samme feil som i sted. Det er bra om man har studenter som kan rette den opp. Sånn. Da skal vi se. Yes. Select from karakterdatabør emnekode mat 110, emnekode 100, order by nummer, emnekode sortert baklengs. Og da kommer mattekarakterene før admkarakterene, og da virker programmet vårt her nede. For vi forlanger jo at vi skal ha matte før det andre faget. Så det var en billig måte å rette opp programmet på. Og hvis vi nå stopper det her og går tilbake og så gjør sånn siste, adm før matte, da skal ikke vi ha noe spesielt sortering. Da sier han er adm større enn matte, og her er alfabetisk større, sant? Og A er større enn M. Altså A er mindre enn M, derfor går ikke han inn her. Adm 100 er ikke større enn matte 110. Det er ikke på antall studenter, det er bare på alfabetisk. Sorteringen er ikke blank. Setter jeg inn i blank her, får vi akkurat sånn det var i sted. Print SQL, og nå har jeg husket å skrive noe der. Da får vi select stjerne, order by nummer, nei, det er den. Jeg må huske å slette meg den hver gang, hvis jeg er uryddig å lese det da. U, da har vi en kode. Order by nummer, emnekode, sortert riktig vei, fra A til Å, karakter baklengs. Akkurat det vil jeg ha. Så det er et eksempel på det. Det er snikete feil, altså. Men jeg var så sikker på at det programmet var rett. Men så er det veldig lurt å få noen til å bruke det og teste det, og så ta full feil vei. Nå var det selvfølgelig, feil var jo åpenbar. Du fikk 0, 0, 0, 0, 0 hvis du tok matte før den. Men det kan være lurt å teste. Da tar vi pause i til 10 på halv, og så skal vi regne prosenter i neste time.